Det er fint å kloppe på forhånd, for det er ikke sikkert det er så mye å kloppe for etterpå. Så jeg har tenkt å gjøre akkurat det jeg ble bedt om. Si noe om det jeg oppfatter som utfordringer for den nordiske modellen. Jeg tror jeg skal holde meg til et tema som jeg synes det er viktig, som jeg tror mange økonomer, jeg selv økonom, undervurderer, og det er samspillet mellom økonomi og politikk. Men først skal jeg gjøre en liten kommentar til Helga Pedersen, det som hun sa, som var veldig interessant å høre på. Jeg tror hun glapp litt på når hun beskrev Sierra Leone. Hun sa det at hvis hun levde i Sierra Leone, så ville hun bli noen av 40 år. Men ikke hvis hun allerede var blitt noen av 30 som hun er. Da ville hun bli betydelig eldre. Men det viser bare i Sierra Leone. Men det viser bare en grotesk ting i Sierra Leone, at det som trekker ned forventet levealder i Sierra Leone, det er at så mange dør før de er ett og før de er fem. Og det er det som er det groteske. Hvis du ser på tvers av land, så er den forventet levealder er kortere jo fattigere landet er. Det gjelder over hele fjøla. Det går fra noen av 40 og opp til noen av 80 når det gjelder forventet levealder. Men hvis du, det som mange ikke legger vekt på her, hvis du kontrollerer statistisk for hvilken politikk de forskjellige landene fører, så er det en forsvinner sammenhengen mellom inntekt i landet per hode og forventet levealder. Og dette er en veldig viktig beskjed på tvers av land. Det betyr at hvis en kontrollerer for omfordelingspolitikk, det vil si i hvilken grad en omfordeler ressursene i favør av de uprivilegierte grupper, i hvilken grad en kontrollerer for helsepolitikk, vi ser i hvilken grad en bruker ressursene på en fornuftig måte, og i hvilken grad en kontrollerer for sanitære forhold, det er særlig de tre tingene, så forsvinner sammenhengen mellom inntekt og forventet levealder. Grunnen til at det er en sammenheng mellom inntekt og forventet levealder, det er fordi at rikere land har mer av de tre politikkområdene, så jeg sa, enn fattigere land. Og derfor er det derfor du ser den groteske sammenhengen mellom inntekt per hode og hvor lang tid en får for i livet. Så jeg tok det som et lite billig poeng til, til noe som også Raymond Johansen sa, at den type politikk som er typisk for nordeuropeiske land, er ikke noe som nødvendigvis har en geografisk avgrensning. Altså i USA kaller de det for social democracy. Det kan en ikke så lett gjøre her, for det er akkurat som en gir all ære til et parti, og jeg skal ikke nevne hvilket. Så her kan en ikke si det så lett, men det er jo hele ideen bak politikk, den såkalte nordiske modellen, den såkalte svenske modellen, den såkalte norske modellen, det er jo at en kombinasjon av å styrke visse sosiale grupper og samtidig ha demokrati, bruke kollektiv organisering, sosiale bevegelser til å styrke visse områder. I Norge og i Skandinavia så er det først og fremst skjedd ved at den har tatt lønnsfordelingen ut av markedskonkurransen, slik at folk i utgangspunktet, så å si før de går til valgurnene, er gjort likere enn de ellers ville vært, og så stemmer de på bestemte måter i favør av visse politikkområder, med sånn som de kollektive organisasjonene, særlig innenfor lønnsdannelsen, har gjort det. Så det store utfordringen her for å ha dette sosiale demokratiet, det er ikke liksom noe helt nytt som visse partier kan ha privilegium på, så dette er en tanke som de også har hatt i Nederland, en tanke de har hatt overalt, og den går langt tilbake, særlig til tysk arbeiderbevegelse. Nok om det. Men den store utfordringen, den første jeg vil si, som kommer til å gå igjen i mer av det jeg sier, på forskjellige måter, det er i hvilken grad dette er politisk levedyktig, robust omfor endringer av forskjellige slag. Når vi lærer studentene på Blindern hva en matematisk funksjon er, så legger vi stor vekt på at det som du putter inn, det er liksom argumentet i funksjonen, og så er det noe som kommer ut, det er liksom resultatet av den funksjonen som gjør noe med det du putter inn. Så universitetet selv er en funksjon. Når jeg var student, så puttet du inn norsk ungdom med, som var pen i tøyer, så utkom det opprørere. I dag er det litt omvendt.
sosial, hva skal jeg si, den skandinaviske modellen, eller nordiske, norske modellen, der putter du inn på en måte folk som har sosialdemokratiske sympatier og i favør av dette. Det er litt min bestefar sin teori, jeg hørte mye om dette når jeg var guttunge, og utkommer det av denne funksjonen veldig lett høyre folk. Og det er en veldig stor utfordring. I hvilken grad er dette på en måte gjenskaper en sine egne forutsetninger for modellen? Og det er en veldig stor utfordring som er at hvis en skaper en form for trygghet som er slik at en tilsynelatende ikke har behov for de ordningene som gjorde at en fikk en klassereise eller fikk en oppgradering av kunnskap, muligheter som ikke finnes så mange andre steder, så er det veldig lett å ha lyst til å cashe inn på disse tingene. Og det er virkelig en stor utfordring. Det er ikke noen løsning på det. Det er ikke noe lett bare å si det, men jeg vil tenke at i et parti som dere, så må dette være en stor utfordring. Den har mange dimensjoner. Jeg skal forsøke å si noen av de. Siden dere skal snakke om partiprogrammet, så vil jeg si at vi har undersøkt partiprogrammene foran 120 valg i OECD-området. Og det første vi var interessert i, det var om det er en sammenheng med det som står i partiprogrammene, og den politikken de setter ut i livet når de kommer til makten. Vi er interessert i for eksempel venstrepartier, i denne sammenhengen Arbeiderpartiet Venstreparti, altså til venstre for midten. På tvers av land over tid. For det første er det en veldig klar sammenheng. Det er en veldig klar sammenheng mellom den politikken som en vedtar i programmet, så du kommer å være våken i dag og gjøre godt arbeid. For det er en sammenheng mellom det som en gjør. Det er vanskelig å vri seg unna det som en har lovet og det som en faktisk setter ut i livet. Det er det første. Det neste vi ønsket, dette var bare en sjekk på, det var noe stor vits å se på disse partiprogrammene. Det neste vi er interessert i å se på er jo, hvordan endres partiprogrammene i tråd med økonomisk ulikhet? Dette har vi sett på i mange andre sammenhenger. Det ser tilsynelatende ut på følgende måte. At både venstrepartiene og høyrepartiene ved økende ulikhet beveger seg mot høyre. Det betyr, måten vi registrerer det på, at hvor ofte og i hvilken sammenheng en nevner velferdsstaten i sympatiske ordelag, eller ordninger i positive ordelag i partiprogrammene. Den er nødt til å kode dette for at den skal kunne sammenligne på tvers av land, men gjør det på en ganske robust måte. Og det ser ut til at både Høyre- og Venstrepartiene med økende ulikhet beveger seg mot Høyre. Dette er et varsko, det ser ikke sånn. Det er ikke så tydelig her hos oss, det vil ikke jeg påstå, men på tvers av land er dette en tendens. Det ser også ut til å være sånn at hvert parti består av grovt sett to grupper, liksom ideologene og opportunistene. Og det ser ut i situasjoner med økende ulikhet, så la meg bare si at det er ikke noe, det er litt stygge navn, ideologer og opportunister, kanskje litt stygge navn for noen. Jeg mener ikke noe annet, opportunistene er de som ønsker å legge størst vekt på den kommende valget. Det som, nå skal vi virkelig vinne dette valget, samme hva det koster. Mens ideologen er mer at den har den langsiktige, og kanskje for langsiktige, kanskje konservative holdningen til å bevare den evige flamme fra partiprogrammet i 1948. Men i alle partier, både høyre- og venstrepartier, så er det en diskusjon mellom disse gruppene, ut fra at det er sånn. Jeg påstår det er sånn, dere vet dere. Det ser ut i situasjoner med økende ulikhet som Europa har, at opportunistene styrker seg veldig. Og når opportunistene styrker seg i noen partigrupperinger, så er det veldig vanskelig for ikke at de skal styrke seg i andre partigrupperinger. Så det er til synes noe av dette som driver politikken mot høyre. Og det er veldig, sånn at det er litt rart, for du skulle tro at dette var noe som velferdsstaten skulle garantere mot. Sånn? Når det blir økende ulikhet, så skulle jo velferdsstaten og politiske partier, den politiske konkurransen, dreie seg om å korrigere dette. Og det ser ikke ut til å være tilfelle. Og jeg tror det henger sammen med følgende. At
det som vi typisk er velferdsstatsgoder, det er det vi kaller for normale goder innenfor grupper. Innenfor grupper, innenfor et normalt gode, det betyr at når du blir rikere, alt annet likt, så vil du gjerne ha mer av det. Men det er et inferiørt gode, dette er litt teit i navn, men det er litt inferiørt gode på tvers av klasser i samfunnet, inntektsklasser. Så når du beveger det fra lavere inntektsklasser til høyere inntektsklasser, så vil folk ha mindre av velferdsstaten. Det er sånn som vi ser det i Norge og sånn som vi ser det i alle land. Og det som er typisk her, det er at når grupper blir, majoriteten i hvert samfunn blir fattigere når ulikheten går opp, alt annet gikt. For majoriteten av inntekten i samfunnet tjenes av folk som har under gjennomsnittet. I alle samfunnet er det, for gjennomsnittet blir dratt opp av de som tjener veldig masse, og det betyr at 50% har under gjennomsnittet inntekt. Det betyr økende ulikhet tenderer til at majoriteten blir fattigere i forhold til gjennomsnittsinntekten i samfunnet. Men da er det andre ting de ser ut til å prioritere enn det som er viktig for de velferdsstatsgodene på kort sikt. Og opportunisten i politiske partier ser ut til, for det er at disse tingene de får lavere inntekt, og vil ha mindre av dette, og mer av kanskje andre ting som er mer umiddelbart behov for i familieinntekten, eller hva det måtte være. Det er godt med at det er kortsiktige ting for folk, men det ser ut til å være sterke mekanismer, og det er veldig vanskelig for politiske partier å vaksinere seg mot de ønskene. At det er visse ting som fortoner seg for dyre, vi vil ikke betale skatt for dette, og spesielt ikke noe lenger etter at vi la om skattesystemet, slik at det gir mer i retning av proporsjonal skatt. Det ser ut til å være dominerende i europeiske land, det ser ikke ut til å være dominerende her i det hele tatt forløpig, men det er et varsko for de som er interessert i det, de som er interessert i disse tingene. Det er også et varsko at det som velferdsstaten skulle beskytte europeiske innbyggere mot, store inntektsfall i hele samfunnet, har europeiske stater hatt vanskelig for å innfri. Det er den politiske stabiliteten av dette som er problemet. Sånn at de skulle tro at når inntektene begynner å falle i Spania, så skulle velferdsstaten i Spania motvirke dette mye sterkere enn det faktisk gjør. Så det er et varsko her at en får en slags politisk logikk, økonomisk politisk logikk inn, som sier det at når problemene er store i den private økonomien, så skal vi ikke motvirke dette gjennom velferdsstatens stabiliserende ordninger. Men vi må redusere generøsiteten til velferdsstatens skyld. Og siden, det er ikke noe som kom helt de siste årene etter, siden midten av 80-tallene, så har generøsiteten i europeiske velferdsstater gått tilbake, samtidig så lønnsulikheten har økt. Det er ikke bare inntektsulikheten, ulikheten blant lønnstakere har økt i de fleste europeiske land. Norge er et unntak, det er et par andre unntak, men de fleste land har dette skjedd. Og når vi ser generøsiteten, så er det generøsiteten til reglene, altså ikke hvor mye en faktisk bruker. Det vil være påvirket av arbeidsløsheter, men de reglene som gjelder for bruker, har jeg forstått. Så her er det, etter mitt syn, en veldig stor utfordring. Også en nedbygging av fagbevegelsen i europeiske land underminerer velferdsstaten. For det gjør folk mindre like, og det ser ut at ulikhet underminerer velferdsstaten på mange forskjellige måter, også gjennom den politiske oppslutningen. Så hele området her, som jeg kan skjønne, er en veldig stor utfordring, og det er vanskelig i politiske partier å møte dette. Og mekanismen er ikke så godt forstått. Mange tror at demokrati er et rent maskineri for omfordeling. Det er det ikke. Det er ikke det. Velferdsstaten er ikke bare å ta fra de rike og gi til de fattige. Velferdsstaten er å tilby varer og tjenester, først og fremst tjenester, som ikke markedet like effektivt kan tilby. Så det er det første utfordringen. En annen utfordring vil jeg kalle for mekaniseringens tyranni. Og mekaniseringens tyranni, det har å gjøre med at de aller fleste land blir rik på en måte som tilsynelatende gjør velferdsstaten dyrere. Når vi blir rikere, så er det mange ting vi har mer av. Som regel vil vi ha mer av tjenester, mer av velferdsstatens ytelser, mer trygghet når vi blir rikere. Men vi blir rikere på en sånn måte at det som vi må gi opp for å betale skattene, det er mer og mer. Hvorfor det? Jo, for vi har mekanisert den produksjonen. Vi har
økt effektiviteten i internasjonale handelssystemer, slik at når vi betaler en viss skatteprosent, så må vi gi opp mer, mye mer materielle goder enn vi tidligere måtte. Dette er mekaniseringens tyranni. Det er akkurat så fristelsesgoden i samfunnet, de godene som gir stor status til folk, det som en bryr seg om så lenge en er frisk og alt går bra, de må en gi mer opp av for å betale for velferdsstaten. Og grunnen er veldig enkel. Mekaniseringen er mye mindre innenfor tjenesteproduksjon, og selvfølgelig innenfor tjenesteproduksjon også innenfor velferdsstaten. Alle vet det her, masse folk fra kommuner og sånt, det er ikke like lett å få maskiner til å erstatte de tingene skal gjøre innenfor velferdsstaten. Så det er tjenesteproduksjonen i seg selv, det er ikke noe ineffektivitet i offentlig sektor. Det er det at de produserer tjenester, og at de som leverer de tjenestene skal tjene like mye som de som produserer aluminium eller de som i privat sektor. Og så må det selvfølgelig være at lønnsutvikling må være lik mellom, og i hvert fall et egalitært samfunn. Altså. Så det betyr at en kan mekanisere det ene tilfellet, men ikke det andre, så fortoner liksom tjenesteproduksjonen i velferdsstaten seg dyrere og dyrere. Og alle disse fristelsene som folk må gi opp, gjør at det er en politisk veldig lett å spille på, så vidt jeg kan skjønne, på at velferdsstaten er ineffektiv, velferdsstaten lever ikke opp til sitt rykte om å levere gode ting for de fleste av oss, og at dette er en kjempeutfordring for. Men jeg tror grunnleggende sett er det sånn at vi blir rikere, så ønsker vi mer tjenester. Men det er bare det, den måten vi blir rikere på, så blir det liksom de relative prisene dyre tjenester, og velferdsstaten leverer tjenester, relativt til det vi må gi opp av materielle goder. Så igjen, så ser jeg dette som en stor utfordring. Det er ikke noen løsning på det, men det er også å møte det rett frem og så si at sånn er det. Ikke late som, det er så veldig mange Dagsnytt 18-diskusjoner i politiske spørsmål, det er sånn, nei, det er helt feil, sånn er det. Dette er virkelig demobiliserende for politisk interesse. Ta det helt opp, si det, sånn er det. Men kanskje vi ønsker det likevel, og det tror jeg folk gjør. Men det er mye, mye greiere når en sier det rett ut. Så det er den ene mekaniseringstyranni, det tilsynelatende gjør velferdsstaten dyrere, til tross for at vi ønsker mer av det. Og det er et paradoks, det er velferdsens paradoks, for når vi har råd til en stor velferdsstat, så framstår han som veldig kostbar. Og det er jo alltid et vanskelig dilemma. Dernest så har vi en måte å organisere lønnsoppgjørene på, som har tradisjonelt, i hvert fall siden 1930-årene, lagt stor vekt på konkurranseutsatte næringer. Men dette er jo jobber som vi har mekanisert bort. Dette er jo jobber som mekaniseringens tyranni har gjort at jern og metall ikke lenger er en sterk fagforening i LO. Industriforbundet er fortsatt sterk, men det er en tilpassning i LO for å få maktforholdene i LO til å gjenspeile det som er på en måte litt av konkurransens krav. Men dette er igjen en stor utfordring, at sammensetningen av det sosiale demokratiet, det er slik at en kan ikke like lett legge vekt på det som er en liten, åpen økonomisk grunnleggende interesse, og forbli konkurransedyktig i en globalisert verden. Og sånn har det vært siden 30-tallet. Det er ikke noe nytt dette her. Ordet globalisering er nytt, men det var jo akkurat de samme kreftene som gjaldt når en fikk innført den sosiale pakten i 1935 i Norge. Det var interessene til jern og metall, og litt i konkurranse med interessene til bygg og anlegg, med støtte fra arbeidsgiverne mot bygg og anlegg for å få de inn i forholden. Ingen flere streiker nå, gutter. Rolig. Dette er et veldig kontroversielt system, men de brukte liksom flertall og rå makt antagelig innad i LO for å få dette på plass. Så ble det hetende solidariske lønnsforhandlinger fra midten av 50-tallet. Sverige og Norge er veldig parallell i utviklingen her, og stor entusiasme rundt disse tingene. Det har fungert fantastisk godt, etter min vurdering. Men nå, det politiske grunnlaget for det er rammet av mekaniseringens tyranni. For nå er dette grupper som blir mindre og mindre sterke, de fagforeningene som bærer, på en måte, eller holder konkurransekraften i hevd. De fleste som har vært borte i lønnsforhandlinger, det har sikkert mange av dere, de vet jo at på mange jobber så er liksom lønnskostnader det er en liten del av bedriftens inntekter eller sektorens inntekter.
Men det er brutto. Det er jo verdiskapningen alt i alt. Så 20% av inntektene i en typisk bedrift i Norge er lønnskostnader. Men 70% av utgiftene i nasjonalproduktet går til lønnstakere. Og det er liksom å få en organisering av samfunnet som er slik at det som virkelig betyr noe, de 70%-ene slår igjennom, at det ikke liksom er hensyn til de 20%-ene som en fremmedgjort om for, fordi at en har tatt hensyn til at det er så masse kryssleveranser mellom bedrifter som gjør at lønnskostnader alt i alt utgjør en liten del av kostnaden i en bedrift. Ok, nok om det. Så det er liksom mekaniseringstyranni har påvirkning på det sosiale demokratiet fordi at de kollektive organisasjonene blir sammensatt på en annen måte, og det gjør det vanskeligere. Ikke umulig, vanskeligere. Det er en utfordring. Det siste vil si, det er det som Helga Pedersen også avslutter med, det er velferdsstatstjenestens natur. Skal jeg også legge vekk på helse. For her er det så mye tull som må være en veldig stor utfordring for alle som driver politikk, som vi andre er litt forskående fra, men vi kan kanskje se fra siden. Og det er for det første alt snakk om at det er køer, det er rasjonering av helsetjenester. For det første, så jeg skjønner også at det er viktig å bygge ned køene, men jeg kan aldri bygge de helt ned. Altså, det er veldig lett å fjerne alle køer. Det er bare å innføre et prissystem i helsevesenet. Altså, kvantumsrasjonering er et alternativ til prisrasjonering. Prisrasjonering betyr at en bruker prismekanismen, setter den opp, køene forsvinner, men folk blir jo ikke fornøyde av det. Derfor jeg må forstå at et helsesystem som omfordeler i favør av svake grupper, eller gir alle grupper like muligheter, det er et system som må ha rasjonering. Hvis en ikke skjønner det, og jeg skjønner at det er pedagogisk vanskelig å si det på TV, men vi som ikke skal velges, vi kan jo si det, at sånn er det. At det er at omfordeling som ikke skjer gjennom prisene, de innebærer rasjonering. Og det skal ikke være en unnskyldning for at køene for eksempel for brystkreft eller sånn skal være lange, men det skal være en forklaring på at folk må forstå at alternativet her er omfordeling gjennom priser. Og når det er priser, da får de fattige mindre av disse tjenestene enn de nå får. Så derfor kan vi, og siden vi har i prinsipp et nullprissystem i helsesektoren, så er det ingen grenser for hvor mye folk vil ha. Og det, bra er det. Men da må en få, siden jeg ikke kan tilfredsstille alle ting, så må det være noe køer og noe rasjonering. Så jeg vil si at det er tegn på et egalitært helsevesen at det i noen grad er kørasjonering der. Og det er i hvert fall for dere som kan alt dette, og bidrar til sikkert ting dere har tenkt på. Men så nå sier jeg også er det. Så jeg tror i hvert fall dette er et viktig moment, og det er så veldig lett å utnytte i politikken, og det må være en utfordring å kunne møte det med solid argumentasjon som ikke høres ut som unnskyldninger for at den ikke har bygget nok ut. Det siste vil si, som er i samme gate, det er at det er veldig lett å konkurrere ut velferdsstaten med private løsninger. Det er veldig lett. Jeg vil si at nesten alle private alternativer er mer lønnsomme enn de offentlige velferdsstatsordningene. Men hvorfor det? Jo, fordi at alle private løsninger kan starte med å velge sine kunder. Så ingen av dere som har dårlig helse får være med i mitt forsikringsselskap. For jeg tester dere på forhånd. Det er klart at jeg gjør det bedre enn det offentlige systemet, så er nødt til å være for alle. Ingen av de som er handicap på utgangspunktet får være med i min helseordninger, for de er for kostbare. Men det er klart at jeg starter opp, det er 1000 grunner til at jeg gjør det mye bedre. Så det å si at ikke private løsninger er mer effektive, ja, det er åpenbart at de er mer effektive, men for hvem? Altså, de er jo effektive for de som antagelig ikke trenger de i samme grad som oss andre. Så, og de tingene, det er liksom så enkle argumenter som er litt rart at de får leve så fritt. Det gjelder både forsikring, det gjelder helse, det gjelder område etter område. Hvis du får lov å starte med der du velger dine egne kunder, så kan du konkurrere ut alle offentlige ordninger. Men det er jo ikke det vi driver det etter. Vi driver det jo etter en
sosialpolitisk oppfatning om hva like muligheter folk skal ha. Så det var mine utfordringer. Lykke til!